Boris Boatin, velkommen. Hjertelig velkommen til årskonferansen 2017. Jeg må begynne med å takke de som allerede har innledet, og særlig takk til Slynn Craze med band, som satte tema for dagens konferanse Samisk vrede. Hvis det var noen som ikke fikk med seg absolutt alt de rappet om, så har vi altså teksten i programmet. Det vi dessverre ikke har, beroligende medikamenter. Det får dere ordne på eget vis, kanskje ved dype pust. Men jeg gleder meg veldig til denne dagen. Jeg heter Kristin Danielsen, jeg direktør i Norsk Kulturråd. Norsk Kulturråd har et tredelt oppdrag som å forvalte, utvikle og rådgi norsk kunst- og kultursektor. Og i løpet av de årene vi har eksistert siden 1965, så har vår portefølje blitt stadig bredere. Vi sekretariat for Statens kunstnerstipend og Fond for lyd og bilde. Vi driver med nasjonal museumsutvikling. Vi har en internasjonal avdeling. Vi forsker og utvikler. Og siden i år har vi også kreativ næring på vår agenda. Men en av våre viktigste oppgaver, en kjerneoppgave som også var grunnen til at vi ble etablert i 1965, å være sekretariat og forvalte Norsk Kulturfond. Kulturfondets midler fordeles av 150 fagutvalgsmedlemmer med det kollegiale rådet på toppen. Min jobb å lede administrasjonen som understøtter dette arbeidet. Men rådet, som dere nå ser i sin skjønne blomst bak meg, de gjør mye mer enn å fordele penger. Oppdraget deres å se all informasjonen som de om lag 10 000 søknadene de får i året, i en sammenheng, peker på utviklinger, trender og tendenser i kultursektoren. Dette gjøres både ved å igangsette forsøksordninger, som for eksempel kunst- og kulturkritikkordningen som kom i stand i fjor, eller ved å bestille relevante utredninger og evalueringer som gir oss kunnskap på feltet. Og siden starten av 2000-tallet har rådet også ønsket å lage en årlig konferanse. Da velges et tema som særlig aktuelt og som særlig trenger ekstra oppmerksomhet. I 2017 det samisk kunst og kultur som satt på agendaen, og konferansen har blitt til i tett samarbeid med Sametinget. Derfor det meg nå en stor glede å få introdusere rådsleder Tone Hansen, som skal innlede om dagens tema. Velkommen, Tone. Kulturminister, sametingspresident, kjære alle sammen, Boris Boatin. Velkommen til Kulturrådets årskonferanse 2017. Velkommen til alle i salen, hver især, og til alle dere som følger konferansen via strømming. Så nå vet dere det, dere strømmes, skulle dere si nå. Sammen med Sametinget har Kulturrådet i år satt samisk kunst og kultur på dagsorden. Vi på den måten i takt med årets store jubileum, Troante-jubileet, og vi kommer på tampen av et veldig langt og innholdsrikt, en lang og innholdsrik feiring. Vi mener at denne diskusjonen, det samiske i det nasjonale, verdt å ta, uavhengig av jubileer og festtaler. Men det viktig at det gjøres her i hovedstaden, fordi det en diskusjon vi må ta på riksnivå. Mange kulturaktører over hele landet har gjennom året markert Troante-jubileet på forskjellige måter. Vi kommer altså på tampen. Det betyr ikke at vi har tenkt å være oppsummerende på noe som helst vis, og jeg hører rykter om at ting kan skje etter denne konferansen også, så jeg veldig spent på det. Vi har tenkt å sette framstøt for hva som kan skje fremover, fremfor å avslutte et vellykket jubileum. Og så vi innmari stolt i Kulturrådet over at vi har fått til samarbeid med Sametinget. Det første gangen vi samarbeider på denne måten, la det ikke bli det siste.
Jeg føler meg jo egentlig litt snytt. Kanskje flere her som egentlig føler seg litt snytt. Jeg skal komme tilbake til det, hvorfor jeg føler meg snytt. Men vi har kalt den konferansen her for samisk vrede. Vi lånte den titelen som dere forstår fra Carola Gran, som dere har hørt allerede, og som har laget banneret for denne scenen. Og det selvfølgelig en spisset titel. Vrede et sterkt ord. Og vi lever kanskje I en samtid hvor vi ikke så vant til å forholde oss til sinne og aggresjon. Vi liker konsensusløsninger bedre enn å forholde seg til rent sinne. Vi liker enighet I majoriteten. Jeg hører jo til den generasjonen som vokste opp med Alta-oppgjøret og den politiske bevisstgjøringen som fulgte etter det med mine foreldre. Og jeg vokste opp med helter som Ante, som var vår nasjonale opprører, og som kritiserte den egalitære skolen, og fortalte oss det, at for å bli fri, så må du selv definere dine egne rammer. Frihet forutsetter at noen fri. Frihet noe du tar. Men det var altså for så vidt alt det vi fikk. Når vi sier vrede, så tenker vi at det kommer jo ikke uten grunn. Ut av vrede kommer engasjement, og fra engasjement kommer tydelige meldinger. Og det helt tydelig at blant unge samiske kunstnere I dag så det et politisk trykk, et engasjement, et sinne som kommer til uttrykk både I kunsten og I deltagelsen I politiske aksjoner. Jeg var for ikke så lenge siden I en diskusjon om finnes det egentlig en avantgarde lenger? Det jo egentlig et militærbegrep å være fortropp av noe. Og hvis man skal tenke på kunst og politikk som kommer sammen, så kanskje disse samiske kunstnerne vår tids fortropp når det gjelder å knytte estetisk kvalitet sammen med politisk budskap, fordi man ønsker en forandring. På vegne av storsamfunnet så ønsker vi Kulturrådet å lage en plattform for å lytte til dette sinnet. Vi skal prøve å forstå det, og vi skal delta I det, fordi det angår oss alle sammen. Så på vegne av majoritetsbefolkningen, noen ganger man jo faktisk det, så vil jeg altså si at vi har alt for lite kunnskap om samisk virkelighet, kultur og historie, og om samisk kunst og praksis I dag. For hvem her I salen har egentlig lært et eneste ord samisk på skolen? Ja, nå det jo mange av dere her, men dere representerer ikke. Dere representerer ikke folket, altså. Vi lærte veldig mye om vikinger, vi lærte ingenting om det samiske. Det jo helt latterlig når du tenker på det. Det derfor jeg føler meg snytt. Og det derfor jeg sier takk til den vreden, takk til den viljen til å møte oss med kunnskap og erfaring og politisk bevissthet, for det trenger vi. De realpolitiske og juridiske sakene knyttet til rettigheter når I liten grad nasjonale medier, og vi kjenner jo til alle saker som løper I høyesterett nå, og som kommer I høyesterett, og vi kjenner likevel lite til det. Så derfor, takk til vreden. Så får det heller være, da, som en god kollega av meg sa I forbifarten her for ikke så lenge siden, Geir Tore Holm, at neste seminar får heller hete samisk glede. Det notert. Vi gleder oss uansett til fortsettelsen. Vi skal I den konferansen her stille oss åpen. Men åpenhet ikke det samme som ignoranse. For det ikke greit. Det ikke greit å kle seg ut som urbefolkning. Og selv, det ikke greit selv om du tror at det hører til eventyrenes verden I kampen mellom to jevnbyrdige størrelser. Og det ikke greit heller at en majoritet av pressen og det politiske miljøet sier at det å være hårsår. Det bare ikke greit. Vi plikter som storsamfunn å lytte, for det har vi råd til, det har vi tid til, og det har vi en fordømt plikt til. Og så skal vi tillate at det lov å feile, det lov å dumme seg ut hele tiden. For det noen ting jeg har lært av kunsten, så det nettopp det. Du prøver og feiler. Du feiler en gang til, og du feiler litt bedre. Og noen ganger så lykkes du.
I dag har vi tenkt å lykkes ganske bra. Kulturtradisjoner, kunstuttrykk, språk, håndverk og joik står sterkt I den samiske kulturen og helt grunnleggende og naturlig del av den samiske tilværelsen og samfunn. I vår videre felles framtid I dette landet vil vi I Kulturrådet peke på nettopp kunsten og kulturens betydning, det jo vårt mandat og vårt ansvar, når det gjelder å skape og gi uttrykk for erfaringer, øke forståelse, utøve kritikk og skape samhørighet. Og dette jo noe vi har store forventninger til når det gjelder en pågående arbeid om en kulturmelding. Den gleder vi oss til å se både videre arbeidet av og konsekvensene av. Det også noen ting med det at vi ser internasjonalt utover og forstår at den samiske diskursen har gjenklang. Den ikke en spesielt nasjonal diskurs. Den en internasjonal global diskurs som vi også nødt til å ta del av og være, være aktiv deltagere I. Det har også årets store utstilling Dokumenta vist oss. Og vi tar med oss erfaringene fra den internasjonale miljøet også inn I kunsten og kulturen når vi lager den konferansen her. Jeg skal nå straks overlate ordet og styringen for den dagen her til Kirsti Lervold som skal være konferansier. Hun skal ta oss gjennom hele dagen her. Hun tidligere leder av Riddu Riddi-festivalet og kjenner selvfølgelig den samiske kulturfeltet og virkeligheten godt. Så jeg tror vi skal være I trygge hender med Kirsti ombord. Men aller først så skal jeg få lov til å introdusere de to som sammen skal stå for den offisielle åpningen av konferansen, og det kulturminister Linda Hofstad Helleland og sametingspresident Aulo Keskitalo. Vi glad for at dere alle, dere begge to her, og vi ser frem til å høre hva dere har å si. Velkommen etter tur på scenen. Takk.